Kjære alle sammen. Kjære alle sammen, velkommen til lanseringen av Nordlands historie. Mitt navn er Andreas Nybø, jeg er redaktør i Fagbokforlaget, og det er vi som står som utgiver av dette flotte verket. På vegne av forlaget så vil jeg gjerne gratulere forfatterne, redaksjonsrådet, redaktør, bilderedaktør, Universitetet i Nordland, Nordland fylkeskommune og alle andre som har vært involvert med dagen. Lanseringen av en fylkeshistorie en stor begivenhet. Verket som vi lanserer i dag vil i generasjoner bli stående som en sentral kilde til kunnskap om det området som i dag utgjør Nordland. Jeg hørte i dag på fylkestinget at dette verket kommer til å være en ferskvare, det er utgått om 30 år, det tror jeg ingenting på. Folk kommer til å referere til det her i veldig lang tid, det er jeg helt sikker på. Det er bare en historiker som kan si at 30 år ikke er i veldig lang tid også, forresten. Forfatterne som vi har med oss her, i hvert fall fire av de fem som har skrevet, de har gjort et møysommelig historikerarbeid og levert et verk av høyeste faglig kvalitet. Fra denne dag av vil forskere, journalister, lærere, elever, studenter, lokalhistorieinteresserte, kort sagt alle som søker kunnskap om Nordlands historie, måtte gå til denne kilden for å tilegne seg kunnskap og for å reflektere over fortidens samfunn og menneske. Samtidig har forfatterne klart å kombinere tung faginnsikt med en språklig og fremstillingsmessig letthet. Dette her gjør bøkene tilgjengelige også for de som ikke har veldig store forhåndskunnskaper. Jeg vil også gjerne legge til at verket er meget rikt illustrert, mye takket være et stort innsamlingsarbeid som har blitt gjort av billedredaktør Guri Dahl, og jeg vet at det er veldig mange som har hjulpet henne med bilder også, og funnet tak i, så en stor takk til alle som har bidratt der. Det er et virkelig flott verk. Jeg vil nesten si at du trenger ikke å lese en gang for å ønske deg Nordlands historie til jul. Vi i forlaget håper selvfølgelig at det er veldig mange som ønsker seg dette her til jul, at det vil ligge under juletrær over hele fylket. Det sier jeg ikke bare fordi at jeg er opptatt av salget, det er jo selvfølgelig også, jeg er jo sunnmøring, men også fordi at dette verket her handler om noe mer enn bare kunnskap om historien, det handler om identitet og tilhørighet. Og det er veldig viktig i en tid hvor mye endres veldig raskt. Nå er jo raske endringer ikke noe nytt, og det kan vi også lese om i dette verket, kanskje særlig når vi beveger oss ut på 1800- og 1900-tallet, men også før den tid. Tilpassning har vært avgjørende for folk i Nordland til alle tider. Nordlendingene har måttet forholde seg til en fantastisk natur, som også tidvis har vært svært brutal. Nordlendingene har også måttet forholde seg til økonomiske, politiske og kulturelle strømninger som har kommet både innenfra og utenfra, og måten som menneskene har tilpasset seg og skapt seg et liv i gode og dårlige tider, er det som har formet Nordland til det samfunnet vi har i dag. Nordland er i dag, som det alltid har vært, et veldig sammensatt område. Man kan gjerne si, som jeg tror vi gjør på baksiden av disse bøkene også, at Nordland er like kulturelt og geografisk og økonomisk sammensatt som det er langstrakt. Det er med på å gjøre Nordland fascinerende, både i samtid og i fortid. Siden dette her er historie, så har jeg latt meg fortelle at
første gangen man diskuterte et historieverk om Nordland på fylkesnivå var på slutten av forrige århundre. Jeg synes det veldig gøy å si sånne ting. Det tok litt tid før beslutningen ble tatt. Det tok kanskje enda lengre tid før vi endelig kan stå her med bøkene I hendene. Men jeg håper virkelig at det har vært verdt ventetiden for folk I Nordland og for oppdragsgiver Nordland fylkeskommune. Jeg derfor veldig glad for å gi ordet til fylkesordfører Sonja Lisesten. Kjære alle sammen. I dag det en gledens dag. Endelig har vi fått en samlet historisk fortelling om Nordland. Noe vi som innbyggere og fylke har lengtet etter og jaggu meg har fortjent også. I løpet av dagen så har jeg fått sett litt I bøkene. Dette et historieverk med flott design og lekker layout. Og så langt jeg kan bedømme, både innhold og redaksjon av samme høye kvalitet. Det sies at en må kjenne sin historie for å forstå både hvem man og hva en Derfor det ofte nyttig å skue tilbake. Også når vi politikere skal gjøre valg for veien videre. Dette var også noe av bakgrunnen og begrunnelsen for at Fylkestinget valgte å sette I gang med dette arbeidet. Fylkestinget mente det var viktig fordi det vil gi oss oppdatert kunnskap om våre historier med perspektiv fra vårt eget fylke. Det vil ha stor betydning for utviklingen av en felles identitet for innbyggerne våre I Nordland. Det vil være et viktig bidrag I den pågående regionalpolitiske debatten. Det vil bidra til utvikling av det historiefaglige miljøet på høyskolene I fylket. Og så det jo selvfølgelig sånn at det også sånn at flere andre regioner har satt I gang lignende arbeid. Da skal ikke vi være dårligere. Opphavet til ideen til Nordlands historie, det strides det noe om. Men innen fylkeskommunen det I alle fall en kjensgjerning at tidligere fylkesordfører Jon Tørseth var en pådriver overfor det øvrige politiske miljøet. Det kan vi finne igjen I vedtak og I brev. Og hos dem som husker så langt tilbake I politikken som til 1999, og det gjør faktisk jeg, for det var da jeg kom inn I fylkestinget. Det sies at den politiske hukommelsen kort, men også at ting tar tid. Det første vedtaket I fylkestinget ble fattet I 2001. De første bevilgningene kom I 2006, med en forventning om ferdigstillelse I 2010. Så selv om I dag skriver 2015, så vil jeg likevel sitere ordtaket om at den som venter på noe godt, ikke ventet forgjeves. Som nevnt har vi fått et verk av høy kvalitet. Den danske journalisten og forfatteren Paul Hammerich sa en gang «En historieskriver en journalist som har stått opp for sent». Vel, jeg må innrømme at jeg nok ikke helt enig med han. For mitt inntrykk at I alle fall de forfatterne vi har hatt hjelp av har stått opp om morgenen. Vi meget takknemlige og fornøyd med den innsatsen og den kvaliteten de fem forfatterne, Eirin Holberg, Merete Røskaft, Åsa Elstad, Allan Høtsynsson og Harald Rinde har levert. Jeg tror faktisk det sånn at et sitat fra Oscar Wilde passer dere bedre. Han sier at alle kan skape historie. Bare en stor mann, og jeg må bare tilføre for egen deling, regning eller kvinne, kan skrive den.
Ansvaret for prosjektet ble plassert hos Høgskolen I Bodø, senere Universitetet I Nordland. Der det har blitt drevet fram til våres fulle tilfredshet. Vi svært takknemlige for det gode samarbeidet og arbeidet som her gjort fra universitetets side under ledelse av redaktør for verket professor Alf Ragnar Nilsen og hans høyt kompetente redaksjonskomité. Jeg også glad for at fylkeskommunen gjennom dette arbeidet også har bidratt til at man har fått utviklet og utvidet historiemiljøet ved universitetet. Prosessen har involvert folk over hele fylket. Det har siden 2007 vært arrangert 6 begeistringsseminar fra nord til sør. Seminarene har vært rettet mot befolkningen I fylket, representanter for kommuner, organisasjoner, skoler og næringsliv. Det har holdt interessante foredrag, og folk har hatt anledning til å spille inn sine synspunkter. Den som har vært ansvarlig for dette var fylkeskommunen sin prosjektansvarlig Inge Strand, så en stor takk også til deg. Jeg nevnte tidligere at vi ventet lenge på resultatet. I all hovedsak utsettelsene begrunnet I kvalitet, både I innhold og utseende. En stor takk til bokforlaget og forlagsredaktør Andreas Nybø for som overleverer oss et verk som I utseende skaper både interesse og mersmak. Vi har hatt 2 bedrifter som har bidratt økonomisk, så en takk ifra oss går også til Torghatten ASA og til Helgeland Sparebank. Jeg håper at dette produktet skal skape bred interesse I hele fylket og langt utenfor Nordland. Selv om vi får et relativt omfattende verk her I dag, så ikke dette slutten på historieskrivingen om Nordland. Jeg kan ikke forestille meg hvor omfattende det ville være om vi skulle ha hatt med absolutt alt. Så dette kun en milepæl for fylket vårt. Min tro og håp at dette vil styrke interessen og ytterligere inspirere forskere, studenter, amatørhistorikere til mer forskning og dokumentasjon av våres flotte fylke, og at publikum vil lese og lære. Tusen hjertelig takk, alle sammen. Tusen takk, fylkesordfører Sonja Lise Sten, for de ordene. Og som du var inne på, og som de fleste har fått med seg nå, så har Nordlands historie blitt skrevet av forfattere tilknyttet Universitetet I Nordland. Det I hvert fall det heter akkurat nå. Universitetet har bidratt både med fagkompetanse og med infrastruktur. Vi skal om litt få høre både fra redaktøren Alf Ragnar Nilsen, og vi skal selvfølgelig høre fra forfatterne også senere I et bokbad her. Men før den tid så skal vi få høre fra sjefen for det hele, rektor Pål Andreas Pedersen. Vær så god. Jeg har lyst til å si til åpningsord at nordlendingen jo en fantastisk historieforteller. For oss som har bodd og virket I Nordland nesten hele livet, I hvert fall for meg selv, så har historiefortellingen fra mann og kvinne I bygd og by vært en inspirasjon for nesten alt av det jeg har gjort I mitt liv. Og et av problemene med disse historiefortellingene jo at du hører dem en gang, du hører dem 2 ganger, du hører dem 3 ganger, og de ikke identisk fortalt. Og man lurer på hva som riktig, og hva som sant, og hva som tilpasset akkurat konteksten. Nordland har vært preget av veldig mange gode historiefortellere og historiefortellinger, men
Nordland har vært preget av for lite faghistorisk arbeid i masse år. Derfor har Universitetet i Nordland vært, og tidligere høyskolen, vært opptatt av å legge til rette for at det skulle være et faghistorisk miljø i et akademisk fellesskap som skulle kunne drive mer systematisk historieforskning. Og når anledningen bydde seg rundt 2000-2005, når diskusjonen om historie og historieutvikling i tilknytning til oppbygging av universitetet kom, ja, så vi en mulighet til å være med på dette prosjektet som var under diskusjon og under vedtak etter hvert i Nordland fylkeskommune. Og jeg er veldig glad for at universitetet fikk lov å være den som dette prosjektet havna hos, altså være vertskap for prosjektet. I forbindelse med dette prosjektet og en del andre prosjekter som universitetet har hatt ansvaret for i den perioden som jeg snakket om, så har vi klart å utvikle et faghistorisk miljø på doktornivå, på professornivå, som er i stand til å levere både utdanning, forskning og formidling innenfor historiefaget, som dette jomfruelige fylket når det gjelder historie og faghistorie trenger for å kunne få både identitet og stolthet. Og ikke minst få inspirasjon til å utvikle regionen videre. Selv så synes jeg at området Andøy og Bindal, så dette området som Nordland på en måte utgjør på kyst og innland, er et veldig spennende område. Det er klart det er veldig mange ting i Nordland som man finner igjen ellers i landet, men det er veldig få fylker som har akkurat det mangfoldet på næring og samfunnsliv som Nordland har. Det er et veldig spennende fylke. Det er en veldig spennende historie, dette fylket. Og jeg har også fått anledning å bla litt i dette verket fra i formiddag til nå i kveld. Og jeg bare har lyst til å si til alle som ikke har fått anledning til å bla i det verket ennå, at det er mye spennende å bla i, mye spennende bilder. Det er mye spennende stoff som jeg enda ikke har fått lest. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg får lov å bruke tid til å lese dette verket etter hvert som vi nærmer oss jul og kanskje over jul før jeg kommer gjennom alt. Jeg vil også takke en del enkeltpersoner som jeg vet har kjempet dette fram. Og tidligere fylkesordfører Jon Tørseth var nevnt. Jeg vet at han personlig er veldig interessert i historie, men jeg tror motivasjonen hans ikke bare var sin egen interesse for historie, men jeg tror det var et brennende engasjement for nettopp Nordlands historie og hva dette kan bety for oss nordlendinger. Så vet jeg at det har vært folk ellers i systemet i fylket som har jobbet hardt for å få dette til, og det har vært folk på universitetet hos oss som har stått på for at dette skulle bli et så godt bokverk som overhovedet mulig. Takk også til forlaget. Jeg synes dere har gjort en strålende jobb. Jeg har jo følt litt med hva dere har gjort på Fylkestinget i dag, og det dere gjør nå i kveld. Jeg tror det er en fin måte å presentere verket på, og gi oss muligheten til å få smakebiter direkte fra forfatterne i kveld. Det synes jeg er spennende. Så da tror jeg har lyst bare til å si god lesning til alle sammen. Jeg er ikke sunnmøring, men jeg er vesteråling. Skulle til å si løp og kjøp, men i hvert fall det finnes jo etter hvert på biblioteket. Bruk dette verket. Bruk dette til å bli fortrolig med egen historie og med det som kanskje er for jomfruelig behandlet ellers i norsk historielitteratur. Og bli inspirert også til å gi gode fortellinger muntlig gjerne rundt middagsbordet og ellers om Nordlands historie. Tusen takk. Tusen takk, rektor Pål Andreas Pedersen. Det har vel Nordland er litt det går litt foran når det gjelder denne historien her. Det er et fylke litt lenger nord her som enda ikke har skrevet sin regionhistorie. Uten å nevne navn, selvfølgelig.
Men det var vel derifra han kom, han Alf Ragnar Nilsen I sin tid, og jeg tror noe av det aller første han fikk på pulten sin da han kom til Bodø, det var denne Nordlandshistorien. Han, Alf Ragnar Nilsen, har ledet arbeidet I redaksjonskomiteen, og han har vært redaktør. Han nok derfor den som best rustet til å svare på spørsmålet som han har som overskrift på sitt foredrag. Hva handler Nordlands historie om? Vær så god, Trane. Ja, takk. Som hovedredaktør for dette verket, så det jo ganske mange jeg må takke også. Jeg har jo vært den som har satt og prøvd å holde trådene I det hele. Ikke så mange år som hos Sonja Sten antyder. Altså, forfatterne fikk vi I 2009. Da ble det bevilget så mye at forfatterne kom på plass, og I 2013 var de ferdige å skrive. Men så har det da gått 2 år med bildredaksjon og bokproduksjon etter det. Det har jo vært et veldig kunnskapsrikt forfatterteam som vi har satt sammen. Eirin Holberg, som arkeolog med hovedvekt på steinalder og bronsealder. Merete Røskaft, middelalderkompetanse spesielt. Ellen Hutchinson, som vår fremste forsker her nord på perioden 1600- og 1700-tallet. Åsa Elstad, 1800-tallsspesialisten. Og så Harald Linde, da, som har veldig lang erfaring, eller som hadde veldig lang erfaring med 1900-tallets historie og moderniseringsprosesser og så videre. Og så vi var så heldige at vi greide å kapre til dette prosjektet. Så har vi hatt redaksjonskomiteen. Bjørg Evjen, spesialist på samisk historie, men har også I fortid som industrihistoriker fra Universitetet I Tromsø. Hun her I dag. De andre I redaksjonskomiteen ikke her, men det altså han Svein Lundestad, som mange av dere kjenner. Han på langtidsferie I Spania, så han kunne dessverre ikke møte. Og så har vi Bjørnar Olsen, professor I arkeologi ved Universitetet I Tromsø. Og vil nesten si en av de ledende steinalderarkeologene I hele Norden. Og så har vi da hatt Hildegunn Slottemo. Og det har jo vært et veldig konkret samarbeid med Høgskolen I Nord-Trøndelag. Det nemlig der hun kommer fra. Vi skal jo slå sammen med Høgskolen I Nord-Trøndelag fra 1. januar og Nesna og så videre. Vi har peiling på noen gode historikere begge plasser, så vi håper at miljøet kan utvides ytterligere I forhold til det. Guri Dahl og billedredaksjonen allerede nevnt. Og så har vi da, det ikke av historikere, det ikke bare de jeg har nevnt, men vi har jo staben, kollegiet på Universitetet I Nordland, de som ikke har vært direkte involvert I skriving eller redaksjonskomite. Vi har forskningsseminar som ruller og går hver 14. dag året rundt, og forfatterne har jo vært med der og lagt frem stoff og få det saumfart. Så det har vært mye kvalitetssikring, kan vi si, underveis. Så det helt sikkert dessverre noen feil fortsatt. Det et verk på til sammen 1400 sider, ikke sant? Det umulig å få det perfekt. Men det bare sånn det. Dette også litt spesielt, for det har vært et offisielt historisk inningsopplegg da, med Nordland fylkeskommune som
oppdragsgiveren. Jeg tenkte jeg skulle nevne litt av de kravene eller de ønskemålene som fylkeskommunen hadde til det vi skulle gjøre. For det første, fylkeskommunen ønsket at prosjektet skulle gi grunnleggende ny kunnskap om Nordlands historie. Det var greit. Det visste vi at vi kunne takle. Og det skulle da gjøres gjennom forskning. Så skulle det presenteres i noen flotte, gjennomillustrerte bøker. Og jeg tror vel de kommentarene som allerede kommer liksom, på innpakningen, at det er flott og gjennomillustrert, det vil bekrefte at det fikk vi også til. Så skulle de være lettlest og med bred appell til det alminnelige historieinteresserte publikum. Ja, har vi greid det da? Det vet vi ikke riktig enda. Det først når folk begynner å lese, og vi ser hvor mange som interessert i bøkene og så videre, da får vi kanskje tilbakemeldingen på det. En annen føring som var lagt, det var at verket skulle avspille mangfold i Nordland, og flere har vært inne på det allerede. Det er klart, Nordland er helt spesielt i norsk sammenheng når det gjelder geografisk mangfold, ressursgrunnlag. Altså det i seg selv synes jeg gjør at fylket bør få sin, eller burde få sitt eget historieverk. For det er, i tillegg til det innvortes bruket, så er det så mye å fortelle resten av landet også om hva Nordland er. Nå var det det der som han nevnte, han Andreas, min bakgrunn fra et fylke lenger nord. Ja, ja. Det var litt pussig da jeg jobbet første delen av karrieren. Det var jo ved Universitetet i Tromsø. Jeg lærte masse der. Men jeg er jo da lofoting av bakgrunn, av natur. All min slekt, familie, generasjonene bakover, det er lofoting av. Så jeg mener at jeg var kvalifisert allikevel. Så var det et par andre kriterier. Verket skulle være dagsaktuelt. Kanskje litt sånn problematisk i forhold til historieforskning. Skal vi komme litt tilbake til det etterpå. Men det er jo sånn at den historiske interessen, den har utgangspunkt i samfunnsinteressen i dag. Ikke sant? Historiefaget utvikler seg på basis av det. På 1970-tallet så dukket plutselig kvinnehistorie opp som et eget fagfelt, eller kjønnshistorie, gender history på engelsk. Hvorfor det? Jo, det er klart, det var en avspeiling av andre ting som skjedde i samfunnet på den tiden. På 80-tallet så kom plutselig samisk historie opp og ble noe stort. En del av historien som hadde blitt holdt til side, så ikke gitt noe særlig fokus, men man begynte å interessere seg for det samiske samfunnet, og dermed samisk historie. Det er jo en rekke sånne eksempler egentlig. Altså nå i dag så er jo miljøhistorie, klimahistorie, det som er i stigning. Så jeg sier det bare fordi at det er mange som tror at historiefag er noe sånn fastlagt og litt stivnet nå, men det er i grunn veldig dynamisk, den faglige utviklingen som skjer. Og poenget er jo da at vi håper jo at vi har greid å lage et ordentlig moderne historieverk som har med de her elementene som jeg har nevnt. Altså, et historieverk skrevet i 2015 vil være veldig forskjellig fra et i 1970 eller 1990. Ja, jeg skal ikke overdrive det heller, historieverket, et sånt historieverk bør jo være tidsmessig og være interessant i forhold til dagens situasjon. Og det står jo også i det mandatet vi fikk at det skal stimulere til debatt. Eller det er veldig bra hvis det stimulerer til debatt. Det får vi også se på. Så det viktigste egentlig når det gjelder verket som sånn, helheten, det er at det var et helt tydelig signal at det var
Nordlands historie I hele sin bredde som skulle skrives. Det var ikke en administrativ historie som gikk på fylke og fylke sin bakgrunn og så videre. Den politiske utviklingen er selvfølgelig der, men det er bare ett av veldig mange element i bokverket. Og vi har kanskje latt det avspeiles i titlene. Hålygrike, det gamle Hålogaland I middelalderen der Hålygan levde, det omfattet jo dagens Nordland og halvdelen av Troms. Fordi at det bare var norsk bosetting opp til Tromsø-området I den eldste tida. Nord for det lå Finnmark, altså samenes land, som var betegnet på den tida. Nord-Norge-begrepet det jo ganske moderne. Hvis jeg går litt tilbake I denne perioden, så det ofte Nordlandene og Finnmarken som begrepene for å betegne landsted. Så har vi da I titelen på det siste bindet, det moderne fylket, og fylket avløste jo Ante I 1917 som administrativ enhet. Jeg tenkte å kommentere litt på disse forsidebildene som vi har oppe her. Fordi ja, bildene I seg selv illustrerer mangfold, et historisk mangfold I Nordland, både kronologisk og tematisk. Forsiden på bind 1, det den fantastiske, fine, slipte og naturalistiske helleristningen fra Kanstadfjorden I Lødingen av en rein. Og den da sannsynligvis 9 000 til 10 000 år gammel. Altså kort tid etter at menneskene kom hit. Nordlands historie, den går 11 000 år tilbake. Og da det var begynt å bli så isfritt på kysten at de første menneskene kunne komme. Så vi tilbake til kunstnere, altså nordlandskunstnere, som levde for veldig, veldig lenge siden. Og dette da laget I en slipeteknikk. De ikke høgd inn som vanlige helleristninger, men slipt inn I bergflata. Og den typen helleristninger finner man faktisk bare I Nordland. De nordligste I Ofoten, og de sørligste sør på Helgeland. Det akkurat som det var et eget kulturområde som tilsvarer omtrent dagens Nordland allerede for 10 000 år siden. Vi finner de her en rekke steder. Det største feltet det jo Leiknes I Tysfjord. Fykanvatten ved Glomfjord. Når man kjører E6 mot Steigen, så kan man se den typen helleristninger som ligger ganske nær. Og det er da Nord-Europas eldste helleristningstype. Litt lite kjent, veldig glad for at vi har fått det nå på denne forsiden, at vi får det fenomenet mer frem I lyset. Når det gjelder bildet der til I Amtmannens dag, det som dere ser fra et fiskevær med nordlandsbåter, en fisker som står I bakgrunnen og kjøper fartøy I bak. En fisker som står I forgrunnen og kjøper fartøy også I bakgrunnen. Og fiskeriene det har jo vært et veldig bærende element I landsdelen sin økonomi fra 1000-tallet og langt inn I moderne tid. Da tenker jeg på de kommersielle fiskeriene. Det noen som har ment at allerede på 800-tallet så drev vikingene med tørrfiskhandel og eksport. Men det ingenting som tyder på det, egentlig. Men det, så der vi ute og korrigerer og sier, nei, hør her, litt senere enn vikingtida. Det nemlig en del av den prosessen når hele vikingesamfunnet går I grus, og man begynner oppbyggingen av den norske staten, ikke sant, fra 1000-tallet av. Da begynner man med større kommersiell handel. Da vokser det frem byer, Bergen, Trondheim, som man kommer I kommunikasjon med. Bysamfunnet Vågan, Nord-Norges, eller Vågar, Nord-Norges første by, får jo også mye
plass i bind 1 i den som Merete Røskaft skrev. Men det altså det illustrerer liksom det en sånn hovedsøyle, kan vi si, i 1000 år i landsdelens historie, fra 1000-tallet og frem til i dag. Tørrfiskhandelen, jektefarta, kommunikasjon med utlandet, positivt i perioder, negativt i andre perioder. Og det går på det her nå, det er kriger nede i Europa, og kornåkra brennes ned, kornprisen går i været, og da sitter nordlendingene igjen med veldig dårlig fortjeneste av handelen. Noe som kan føre til uår og dårlige tider. Så den er sånn to hoder av troll, den der tilknytningen til handelen og Bergen og videre utover Europa. Men det som vi ser i det historiske, det er jo liksom alle innflytelsene som kommer fra det internasjonale inn til Nordland gjennom handelen. Altså gjenstander en finner i det arkeologiske, bruksting som folk begynner å kjøpe på 16, 17, 1800-tallet, som kommer fra veldig mange forskjellige steder i Europa. Så vi har det her handler jo ikke sant, om det utadvendte som er viktig. Bind 3, det moderne fylket, der har vi brukt et bilde fra Mosjøen som intro. Og det står som representant, kan vi si, for det moderne samfunnet, men også det her voldsomme veksten som kom i gruve og industri fra slutten av 1800-tallet. Det er også et særtrekk ved Nordland. Altså, vi har fiskeri-Nordland, og vi har industri-Nordland. Så har vi selvfølgelig også fiskeindustri-Nordland, for der var jo fylket også pioner, Lofoten og Vesterålen, når det kom i gang fra slutten av 1800-tallet. Det var 45 minutter jeg hadde, var det så? Jeg tenkte å ta med i hvert fall ett punkt til, og det er om det samiske, for det er ganske viktig. Som jeg sa, forskning på samisk historie begynte på 1980-tallet, sånn i hovedsak. Det har kommet en del utgivelser, og det har vært gjort en del forskning på samisk historie i Nordland. Det har jeg selv vært med på også. Men det er alt for lite kjent i dag. Altså, Nordland har en stor og komplisert samisk fortid, kan vi si. Den går i grunn så langt tilbake i historien som vi kan se og identifisere mennesker, og det er ca. 2000 år da var de her. Og levde det første tusenåret som jegere og fangstfolk, var i sterk kommunikasjon med det håløyske samfunnet, særlig høvdingene. Kan man si at Norges første store eksportvare, det var pelsverk og skinnvarer som samene skaffet, selgte til høvdingene, eller ble tatt i skatt, og så tok de det med seg ut til England og til nordlige delen av kontinentet og solgte det der, en slags luksushandel og forløpen for tørrfiskhandel. Men så skjer det jo mange ting i løpet av middelalderen, så går en del av den samiske befolkningen over til å livnære seg som sjøsamer, altså fiske og jordbruk i kombinasjon, på samme måte som de norske naboene. Og en del gikk over til reindrift og spesialiserte seg der. Og det er jo sånne utviklinger og prosesser som forfatterne her prøver å følge også fremover mot i dag. Nordland har også egentlig den mest komplekse samiske historien av alle områder, fordi at vi har historisk sørsama, umesama, pitesama, lulesama, sjøsama, skråstrekk, nordsama. Så det har vært går vi 100-200 år tilbake, så var det et virkelig stort mangfold i det samiske. Det prøver vi også å få frem. Men dilemmaet, kan du si, i Nordland er jo at det skjedde en tidlig fornorskning. Tidligere fornorskning her enn i Troms og Nordland, nei, og Finnmark. Og derfor så
så kunnskapen om det samiske hos oss blitt stadig mindre. Men nå prøver vi da å ta den tilbake igjen. Ja, det jeg håper at dette verket skal... Jeg tror nå fortsatt at det må skrives et nytt om 30 år. Kanskje jeg kan strekke meg til 40. Men sånn det er. Resultatene står ikke lenger enn det. Men, og da vil det bli det dårlige marked for neste generasjon av historieskrivere. Det må man jo også tenke på. Ja. Men altså, vi fikk nordnorsk kulturhistorie i 1994. Som da dekket hele landsdelen og spesielle aspekter ved det. Den har fått mye kritikk i Nordland, fordi den var for mye fokusert på de nordlige områdene Troms og Finnmark. Vi mener jo at når vi kommer med dette verket, så har vi i alle fall rettet opp til de grader den skjevheten som har vært. Og, blant annet fordi at Troms ikke har fått skrevet sin historie enda. Men det går rykte om at det er planen. mer enn det vet jeg ikke. Men de har kanskje sett til våre prosjekter. Og så har Finnmark da skrevet si administrative fylkeshistorie fra 1837 og frem til 1990 i ett bind. Og det er liksom det vi har. Så en fylkeshistorie som, av den typen som vi har laget, den fyller veldig opp i... de mer ufullstendige bildene vi har hatt av landsdelens historie tidligere. Da må jeg slutte, så. Takk. Tusen takk for det, Alf Ragnar Nilsen. Jeg er i hvert fall fortsatt i arbeid om 30 år, håper jeg. Bare sånn at det er sagt, hvis det er noen som får noen ideer, så er det bare å ringe. Da er det på tide med et musikkinnslag, og fordi at det bare sånn at jeg ikke skal fornærme noen, så vil jeg da presentere Bjørn Andor Drage, og han er fra Nordland. Selv om at jeg har hørt rykt om at han også har bodd litt lenger nord. Bjørn Andor Drage skal spille musikk av Fridtjof Andersen, og han vil selv fortelle litt om de stykkene som han skal spille. Vær så god. Til lykke med dagen, alle sammen. Jeg skal spille to stykker, ganske korte stykker. Og det, stykke nummer to, det er Fridtjof Andersen, og han kjenner dere alle. Født i Beiarn i 1876, begynner å bli en kjent figur. Men det andre stykket, det er skrevet av en helt ukjent komponist. Nordnorsk musikkhistorie, det er tatt enten det er i Troms eller Nordland, den er jo ikke dokumentert. Men det kommer nok. Det er et ganske stort anlagt verk, det her. Det er en sjakon med masse variasjoner, og det er alt for langt til at jeg kan spille hele, så jeg tar noen små biter. Jeg skal spille fra komponistens et originalmanuskript. Litt dårlig kopier, enda dårligere handskrift kanskje, så hvis det blir noen feilslag, så er det likevel helt rett. Jeg hadde jo tenkt at den som klarer å gjette komponistnavn og sånt årstall skulle få et helt bind av det her. Men så er det en risiko for at mange av dere kjenner det her, og det kan jo bli dyrt. Men hvis dere gjetter tonearten, så kan dere få igjen kaffepengene eller noe sånt. Dere skal få noen stikkord. Vi kan i år feire 130-årsjubileum for denne komponisten. Det vil si, det er jo egentlig bare tull, for vi feirer jo ikke han i det hele tatt. Og det skyldes at verkene hans de ligger og støver ned, så det må vi gjøre noe med. Et annet stikkord er kanskje litt mer sånn rart. Han har skrevet en Bodø-sang, en melodi. Men det er ikke den vanlige melodien som vi kjenner her, og heller ikke til den vanlige teksten, men teksten er skrevet av en her i Bodø som heter Håkon Kokk, som kanskje noen av dere kjenner.
Jeg kom tilfeldig over det der, så det må man jo ha frem på 17. mai neste år. Var det noe mer? Nei, dere får bare nytt musikken.
Du sparte det, de pengene, altså. Det høres slik ut. Tusen takk. Det var jo folkeopplysning og quiz og alt mulig. Det var helt fantastisk. Tusen takk for veldig flott musikk, Bjørn Andor. Da tror jeg det på tide at vi tar en liten beinstrekk. Vi serverer noen forfriskninger utenfor her. Både med og uten alkohol, for de som trenger det, skulle jeg til å si. Det er også noen eksemplarer av boken, så det er mulig å bla i den, og det er mulig å bestille. Også hvis at noen ikke skulle ville ha hverken det ene eller det andre glasset som vi har å tilby, så er visst barn fortsatt åpen. Så møtes vi igjen om 15 minutter til bokbad her på scenen med forfatterne.
litt dårlig tid. Hei igjen alle sammen. Da tror jeg de fleste har kommet på plass. Jeg satt og lurte på hvorfor ingen av de på første rekke her har funnet plassene sine. Helt enig så at de faktisk sitter på scenen. Sånn er det av og til. Vi har på scenen her nå fire av de fem forfatterne. Eirin Holberg hadde dessverre ikke mulighet til å delta her i dag. Hun skulle veldig gjerne vært her. Men slik er det. I panelet så har vi fra venstre Harald Rinde, forfatter av Bind 3. Vi har også Elstad, som er forfatter av siste halvdelen av Bind 2. Og så har vi en i midten som heter Steinar Aas. Han er professor i historie ved universitetet. Han har skrevet blant annet Bodøs historie. Narviks historie, I hvert fall et bind av hver. Så han en meget kompetent bokbader, da han skal ha en samtale med forfatterne. Så har vi jo Merete Røskaft, som er forfatter av andre del av bind 1. Og så ytterst på flanken har vi han Ellen Hutchinson, som er forfatter av den første delen av... den første delen av bind 2. Så da tror jeg bare gir ordet til dere. Takk for det. Vi har, som ble nevnt her innledningsvis, så er det snakk om et historieverk som dekker en periode på ca. 11 000 år, pluss minus. Og vi har jo folk som har snakket om norsk historie 200 år på 200 minutter, og vi skal prøve å gjennomføre det her på 45, kanskje. Så vi får prøve å være litt strukturert. Og som dere alle sammen skjønner, så har vi ikke mulighet til å komme igjennom så veldig mye. Men vi skal prøve å ta noen djupdykk på noen ting som er spennende med de verkene her. For det første så har jeg tenkt å utfordre dere alle. Vi kan ta en runde på det. Det er jo et, som det er sagt her, en mangfoldig region. Den er sammensatt, og den er lang, ikke minst. Og Harald Rinde har jo kalt den et føderalt distrikt. Og det kan være så mange grunner til det, vi skal komme tilbake til det. Men hva har vært de store utfordringer i arbeidet her? Det ble det sånn at guttene satt ytterst, og vi må begynne med en av dere. Vær så god, Arland. Hva har vært de store utfordringene med å behandle et sånt område her som historiker? Hmm.
Det jo kanskje også å finne sammenheng, altså trådene og sammenheng. Altså vi skriver Nordlands historie, og vi har letet på en måte etter noe som skal inn i det her mildere av forskjellene, er likevel være en enhet. Nu, du kan ikke se på Nordlands historie som isolert fra andre deler, som er hverken nord, sør, eller øst eller vest, altså i Sverige og utenom verden. Men noe som skaper, og det jeg vet, de, særlig det senere bindet, så har det vært spørsmål om ja, hva en Nordlands identitet. Og det må jeg innrømme også i for min del, så har jeg spurt litt om det også i et av kapitlene. Så hva på 1700-tallet er Nordlands identitet? Ja, nok fra meg. Altså, det er andre du utfordrer på det her også. Så. Merete, har du... dere er jo, det er jo også sånn at forfatterne her er jo... Det er jo to av dere som er sånn... En er halvnaturalisert nordlending, sånn som Erlend da, som har bodd i Nordland i noen år. Også har jo bakgrunnen herifra, men dere andre kommer jo på en måte utenfra, sånn at dere kan se på ting utenfra. Og det er jo veldig fruktbart for oss også, vil jeg tro. Merete, hva har liksom, hva har vært utfordringene når det gjelder ditt bind som går på middelalderen, som går på en periode hvor det kanskje ikke er så kjempemange skriftlige kilder? Jeg vet ikke, det... Og hvordan behandler man det hele det store området da? Nei, altså, noen av utfordringene er jo egentlig generelt når man jobber med såpass gammel historie, for å si det på den måten. Når man skal tilbake til middelalder og tidligere perioder, så er, det jo, er vi jo vant til at vi har et relativt sparsomt kildemateriale. Så det er på en måte ikke spesielt for Nordland, men klart for meg som kom utenfra, så har det jo på en måte slått med at i de her oversiktsverk til norsk historie, så er jo kanskje nordlands- og nordnorsk historie litt underkommunisert, for å si det på den måten. Og det kan jo henge sammen med at man nettopp ikke har hatt den type oversiktsverk som vi nå presenterer, som man kunne ha bygd på. Men for meg har det vært mye nytt å sette meg inn i på den måten. Og så er det, som sagt, de generelle tingene med at for middelalder er det et sparsomt materiale, så vi er vant til at vi må gå til ulike typer kilder og sette sammen det her puslespillet for å prøve å skape en sånn sammenhengende historie. Og så er det jo alltid det her med avveininger mellom det spesielle og det mer generelle. Altså sånn, man må jo tegne nordnorsk, eller nordlands historie må settes inn i det generelle oversiktsbildet, og så må man prøve å få fram spesielle trekk ved nordlands historie ut fra ulike temaer som man belyser da. Et av utgangspunktene for prosjektet var jo at fylket så, og også fagmiljøet så at her manglet forskning. Altså, Nordland har havnet på et eller annet vis mellom to stoler da. Du kan si at fokuset i universitetsmiljøene kan ofte bli så veldig knyttet til regionen rundt universitetet, selve institusjonen. Og at du da mangler forskning på de områdene som da faller mellom. Og da har på en måte området her har havnet mellom Trondheim og Tromsø på et eller annet vis. Er det i... Ja. Er det et problem? Altså, har du hatt noe bygg på av forskning som du kunne ha sammenstillet? Ja, nei, det er jo litt av utfordringen har kanskje vært det. Altså, jeg har jo jobbet mye med trøndersk materiale tidligere, og det er jo en del av norsk historie som er relativt godt både kjent, og det har vært utført ganske mye som faghistorisk forskningsarbeid. Da. Men samtidig så har jeg jo... Altså, ved å lete og ta i bruk det som finnes, og det finnes jo en god del artikkelstoff, og når man begynner å søvnfare det, så har det på en måte vært mulig å forsøke å tegne et sånn sammenhengende bilde av nordnorsk middelalder også. Da, så, ja. Når det gjelder 1800-tallet da, Åsa Elstad, så har det jo vært, det hadde vært bedre igjen. Har det ikke det? Ja, det er jo kanskje nesten det motsatte problemet, at det er såpass mye kilder som man ikke rekker å få gått gjennom, og du skal... Nei, jeg hadde 200 sider til disposisjon, så jeg skulle på en måte prøve å få det med. Og samtidig så er det jo... Denne type verk så vil du jo ha med ting... På en måte alle sidene av samfunnslivet og menneskelivet egentlig er belyst. Og både det å få plass til det på en fornuftig måte, og å få en sammenheng i det, mellom, som for så vidt også Nelle er inne på, det har jo vært utfordringer.
Men samtidig så har det jo vært veldig artig. Det må jeg jo si. Ja, for det er jo også noe her. Det er jo, Nordland er jo et sånn, jeg har jo selv bodd i Tromsø noen år. Jobbet på universitetet der, og har aldri opplevd, eller oppfattet det som et problem at det meste blir bestemt i Tromsø. Å komme til Nordland er jo det helt omvendte da. Da er det jo en del hensyn å ta. Her må man jo også tenke på det tematisk man skal skrive i Nordlands historie, ikke sant? Det går ikke an å ha for lite Helgeland her, altså. Nei, det går ikke an. Og i hvert fall ikke for lite Vesterålen. Ikke sant? Nei. Så hele prosjektet er jo i seg selv utfordrende, fordi at du faktisk må tenke demokrati på et eller annet vis, i forskningen. Ja. Og samtidig så skal du både si noe om demografiske forhold, hvordan har befolkningsendringene vært, hvordan har næringslivet vært, og så skal du også gjerne ned på hva jeg skal si, hverdagsplanet, og si noe om hvordan det har vært å leve på 1800-tallet. Så det er veldig mange bitter som skal, på en måte skal henge ihop. Så det er jo utfordringer, men samtidig er det jo det som gjør det spennende. Så det er jo tosidig. Jeg skulle ønske at jeg hadde mer tid til å gå inn i flere typer nytt kildemateriale. Jeg har jo brukt veldig mye årbokstoff fra alle årbøkene i fylket, så det gjøres jo et fantastisk jobb i de lokale historielagene. Så det har vært viktige kilder for meg til ting som jeg selv ikke har fått tid til å gå inn på. Men det er jo på en måte det når man er ferdig tenkt, å, jeg skulle gjerne ha satt til noen vekker til på arkivet, altså. Det skulle jeg gjerne ha gjort. Harald Rinde, du kommer jo fra et fylke som er på størrelse med en passelig middels nordlandskommune, Vestfold. For deg så må jo dette ha vært en helt merkelig opplevelse. Jeg er jo vant til at et fylke er noe man kan kjøre gjennom på langs på en time. Altså, på en motorvei. Altså, så det var en overgang, det var det. Absolutt. Og ikke minst denne utrolige sammensattheten, og som du sier at man må ta hensyn til at her er det regioner. Altså, vi historikere, når vi skriver syntetiserende historier om noe, så er vi jo vant til å skrive om identitetsfellesskap. Og vi fikk jo dette oppdraget om det sammensatte fellesskapet. Og det er sammensatt, men spørsmålet er, har det vært et fellesskap? Og hva slags? Så det var en av mine utfordringer, og det jeg etter hvert kom frem til var vel det som av og til kalles uenighetsfellesskapet. I universitetsmiljøet er vi vant til det der uttrykket, altså uenighetsfellesskapet. At vi er på en måte, det er det som binder oss sammen. Si meg hvem du krangler med, og jeg skal si deg hvem du er. Og helgelendinger og vesterålinger har kranglet veldig mye. Og noen ganger konstruktivt, men også noen ganger på den måten at de ønsket å gå hver til sitt. Det er jo noe av det jeg skriver om, at det er masse fylkestingsdebatter gjennom hele 1900-tallet. Egentlig startet i 1908 og har fortsatt til langt inn i etterkrigstida, om at skal vi ikke dele oss i to eller tre fylker, dere? Fordi at vi har så lite felles. Men de krangler jo godt, da. Vi skal ikke gå veldig mye inn i den krangelen der akkurat nå, da. Men jeg vil bare spørre deg, da. Er ikke da Nordland på en måte et Norge i miniatyr? Ja, det er mulig det. Kanskje det. Vi skal ikke drive det her. Det er ikke så mye sørlandsk mentalitet her. Altså, jeg bor jo nå i Kristiansand, og jeg har aldri støtt borti nordlendinger som er sånn. Alt er greit. Det er ikke noe problem. Eller, det er ikke nødvendig å si ifra om noe. Eller når det ikke er greit, for da er det ikke greit. Nei. Da er det veldig ugreit. Men ok, dette med identitetsmerket, Erlend, det er jo noe som jeg synes var spennende når jeg som moderne historiker går inn og ser på den første biten. Eirin Holberg skriver her om bergkunsten som han snakker om. Der skriver Eirin Holberg at det er nærmest et slags identitetsmerke for regionen. Ikke sant? Så du kan si at fellesskapet og identiteten kommer frem i ulike perioder på ulike måter da. Så kan jeg si, nå snakker vi om konflikter mellom de ulike fogderiene, men,
men i den här perioden 9500 år före Kristus så är det alltså ett felles kulturuttryck som helt tydligt är gjort nettopp för att markera ett slags felles område då. Det var överraskande som jag sa. Vi ska bruka lite tid på den första delen så jag gick och är ner här då. Så bara si lite om det. Det samma är då den Risvik keramiken som hon visste till. Alltså en typ av keramik som bara finns mellan Lofoten och Stad och Lofoten, Vesterålen och Stad, men är särskilt koncentrerat runt Helgeland. Då snackar vi om då börjar vi att närma oss nyare tid då vi är fram till cirka 500 före Kristus, ikke sant? Så olika typer av uttryck, konstnärliga uttryck som visar identitet på ett eller annat vis eller fällesskap. Och så brukar vi en god del tid på att snacka om detta med Norrland och världen då. Där är ju både inslag av befolkning som kommer ifrån Sør-Skandinavia. Vi är kopplat upp mot en slags jordbrukskultur där och så har du den skiferkulturen som vi snackar om som är en slags arktisk kultur, ett slags kulturmöte då. I tillegg så har hon ju den romern som är hon brukar väldigt mycket tid på att se på en romersk soldatgrav ifrån Stege som visar den kontakten utöver och det som jag syns så intressant där och som jag vet inte om dere har reflekterat nog om det är ju det att istället för att uppfatta Nordlands historia som något partikulärt eller något en slags satellit i en stor världen utanför allt så blir vi ju tidigt ledda in i världen och ett omland som vi har ett förhåll till. Det gäller ju fynd arkeologiska fynd särskilt som hon ser på då. Det syns jag var väldigt fruktbart att få de perspektiven. Jag vet inte om ni har tänkt något på det. Kan du si Merete om det? Hon beveger sig på en måte in i en slags i en periode så när dere på en måte överlappar varandra så har ju hon gjort en del arkeologiska fynd medan du har de funnene som du kjenner fra middelalige kilder. Så her er det jo en del muligheter for å tolke ting forskjellig. Ringtunene, høvdingesetene liksom, og maktkonsentrasjonen rundt disse tingene. Mm. Og da begynner vi å nærme oss vikingetid og disse kjente skikkelsene som vi har, som vi kjenner fra sagaen, de som vi er så ufattelig kry over når vi begynner å lese om sagolitteraturen. Disse som hørte det på Kjøtta, på Torget, Sandnes, på Dønna. Hvordan oppfatter du disse høvdingsetene i middelalderen som du finner i Nordland, som er kjent fra sagolitteraturen? Har vi grunn til å være kry og stolt over disse gjerne litt gjenstridige småbanditterne? Ja, jeg kommer jo selv fra en region der man har snakket mye om gjenstridige høvdinger og høvdingemakt i Trøndelag, så det, akkurat det er jo på en måte litt sånn kjent materie, skal jeg si. Men det er jo helt åpenbart at det har vært, og det er jo litt av bakgrunnen for den titelen på det bindet vårt, også Håle i Grike, så det viser jo til at det har vært det spor etter sterk høvdingemakt i regionen, som går ganske langt tilbake, og vi kjenner dem fra skriftlige kilder som Håle i Jarland. Mm. Så de her går ikke på en måte den nasjonale historien og den regionale historien på en måte parallelt her. Følger ikke hverandre. Er det ikke vi som leder an her i det nasjonale prosjektet? Ja, det er jo et veldig sånn spennende perspektiv. Det er jo ikke noe som jeg har kommet fram til, men det er vel blant annet Håvard Dahl Brattrein som har trukket fram det her med at den norske rikssamlingen like godt kan leses som en prosess nordfra, altså at du har Håløg Jarland som ekspanderer sørover. Vi vet jo at de på slutten av 800-tallet etablerer seg i utløpet av Trondheimsfjorden Agdenes, og så flytter de inn til Lade, og så som en del av denne kampen for å sikre de her eksportrutene av de her viktige produktene som de bygger mye av økonomien sin på, da. Så det kan man nok diskutere sånn ganske mye rundt hva som ligger i rikssamling i den perioden og det, men det er jo sånn absolutt legitimt å tenke seg at de samlingstendensene nordfra er viktige i det her de mer overordnede nasjonale bildet der. Mm. Da snakker vi om politikken. Og så kommer vi til religion, og så begynner vi å lete frem Røyden Ramme, den gjenstridige nordlendingen igjen, ikke sant? Så nekter alle seg kristen. Er nordlendingen så treg, gjenstridig, konservativ? Ja, igjen så er det jo
det är säkert att det är bara norrlänningar, det är inte bara norrlänningar som framställs som motståndare av kristna, men det är ett väldigt stort spörsmål om det var en religionskamp som föregick eller om det var en mer sån politisk motstånd där. Men det är ju intressant att läsa bland annat Snorres framställning av kampen för att försöka att införa kristendomen i regionen och det att det så starkt understrekes att de nordnorske høvdingene de har samene på en måte på sin side ja och då har du på något sätt tillgång till den här samiske hedendommen som på något styrke motstånd deres mot det kristna då. Eirin Holberg skriver ju att det här är det någon sån här är det en slags trusförbrödring då mellan den norrøne befolkningen och den samiske befolkningen där detta med övertro shamanisme är genomfört också bland den norrøne befolkningen att det på något sätt kan vara grejt och det är ju för så vitt är lite sån vad det heter för något helgardering är det inte det? Ja kanske. Nej men det är I alla fall helt uppenbart att man kan finna likheter i religionstyper på något sätt alltså mellan den norrøne förkristna religionen och samisk religion så att det kan vara någon sån mötepunkt där. Etter hvert som disse høvdingene da, på en måte, Tore Hund, Hårek og disse, har herjet litt fra seg, raset litt ut og sånt, så forsvinner på en måte holøygene ut av sagalitteraturen I alle fall. Mm. Er det sånn at når liksom, staten har på en måte kommet på plass, så er nordlendingen rolig og da lydig, ikke sant? Det virker sånn. Ja, och det är ju lite det har ju kanske lite med typ av alltså det skildrar och måten det blir framställt på, men det är det klart att de nordnorske høvdingene blir också måste underlägga sig på en måte den framvuxna det framvuxna rikskongedömet. Och det är alltså sån det vi fokus på motstånd då antagligen har det varit både motstånd och pragmatism tänker jag I möte med det här nya politiska apparatet så men efter kvart så finner vi ju för så vitt också då skikkelser från en del av de gamla maktsätan hövdingsätan som går I tjänste för kongemakten och får ombud på vägna av den norske kongen I medeltiden så om motstanden har rast ut eller om det tilpassing på ulike plan altså det ja. Dette kan folk lese mer om I bind 1. Absolutt. Ja. avslutningsvis bind 1. Nå har vi gått veldig raskt gjennom bind 1 da, vil jeg si. Men avslutningsvis så kan vi jo si at det ett felt der det har vært gjort en del brukbar forskning. Altså unnskyld uttrykkene, Alf Ragnar har jo blant annet vært med på det her. Det var jo forferdelig dårlig sagt. Men altså der det har vært gjort litt grunnforskning, det jo på ødeleggingen, på nedgangen I senmiddelalderen, på desimering av befolkningen av svartedauden, på det som kommer som følger I... Hva ser du der om det nordnorske, den nordlandserfaringen som du har sett på og prøvd å sammenfatte I det materialet som du har sett på? Nei, så det nordnorske bildet det ganske likt på mange måter, jeg tror vi kan si det, Alf Ragnar, I forhold til det man ser på nasjonalt plan. Altså, det jo det skjer jo spor etter en dramatisk altså, nedgang I folketallet. Det finner gårder som blir lagt øde. Så det klart at svartedauden og de påfølgende pestepidemiene har rammet den nordnorske og nordlandske befolkningen hardt og ja. Det bringer oss jo over på bind 2, for der det jo bare sorgen det første 100 året, Erlend. 1600-tallet var helt forferdelig. Ja, det var vanskelige tider I allmennighet for nordlendingene. Men det var ikke uten lyspunkter. Nei. Alltså både alltså det här är ju en fokus på oss både på klimatändringar och på den ena sidan också på tillståndet I Europa så det här är 1600-talet stor religionskrigen som har fortsatt sån trebordskrigen. Ja och så är Norrland då vi på en måte I ett sån spänningsfält mellan
to ganske sterke nordiske riker, det dansk-norske og det svenske. Jo, det, vi lite berørt av de kamphandlingene som går mellom Danmark-Norge på den ene siden og Sverige på den andre, men, men de store kampene som går på kontinentet, de skaper veldig vanskelighet med forsyninger nordover. Sånn at det sammen med klimaforandringene som gjør at på slutten av 1600-tallet forsvinner fisken, altså skreien, fra den vanlige gyteområdene, blant annet. Så da, underlig nok, så leser vi om, altså det kan virke veldig underlig når man har en sånn matfat ute i havet, men man leser om folk som er rett og slett døvsult i sine boter mens de fisker. Det er jo jammen ikke mye å skryte av i befolkningen i 1618 på 4000 mennesker i Nordland. Nei. Så det... her må det jo ha skjedd ganske dramatiske ting da. Du mener mellom da og nå? Nei. Ja, det skal jo de få lov å snakke om. Men du, vi nevnte denne her nordiske krigen. Trøndelag blir jo okkupert da, av Sverige. Ja. Og Norge blir jo delt i to. Ja. Så det er klart at Nordland er jo, det er jo en veldig enkel jobb på en måte å avskjære eller å dele landet på et eller annet vis. Og Sverige er jo tross alt naboene våre. Selv om det er litt sånn uklart. Ja. Men jeg tenker, hvordan forholder nordlendingene seg til de her to makten, stormaktene da, i Europa? Du skriver litt om at disse helgelendingene de styrter til og hjelper til, gjør de ikke det? Altså hjelper til for å fri trønderne fra Sverige? Frigjøre Trondheim? Ja. Jo da, men hvorvidt de som var utskrevne som soldatene synes det var veldig gøy, det vet jeg ikke, så de var kommandert ut. Altså, det var på 1600-tallet også den tid da staten begynte å få et sterkere grep om lokalsamfunnene igjen, etter de store krisene som vi snakket om, og Merete snakket om etter Svartedauden. Så nå er akkurat en tid da staten tar mer og mer grep. Men her får du etablert fogderier, ikke sant? Jo, det er jo forlengelse. Ja, vi har hatt fogderier fra så her, tidligere også. Så her er kjerna i konfliktene i Nordland i dag? Ja, det kan man... i alle fall så er det de fellesskapene, kanskje, dannet. Altså det, man kan jo lese... Vi har jo eksempel på slutten av 1600-tallet Petter Dass sin tid. Og da, han gir oss en reisebeskrivelse over Nord-Norge. Og han bygger det rundt fogderiene. Vi har Helgelandsbeskrivelse, vi har Saltensbeskrivelse, vi har Lofoten og Vesterålen. Og det er litt tellende, kanskje. Så, og i alle fall hvordan en del av samfunnet tenkte seg. Så administrative indelinger kan per definisjon skape identitet og fellesskap? Jeg vil ikke si per definisjon, men praktisk kan det gjøres. Det var jo et fellesskap når de samlet seg til ting. Det var et fellesskap under fogdene, så fogdene som dro rundt på de enkelte ting og samlet både administrerte loven og samlet inn skattene. Sånn at folk var samlet i forhold til disse administrative enhetene. Og det kan ha skapt et sånt type fellesskap. Men det større fellesskap, tror jeg i den tid som jeg behandler, er kanskje Lofot Fisk som skaper. Da samles folk fra de ulike deler av Nordland. Det vil si mannfolk, og en del av mannfolk. Men der snakkes det, der møtes helgelendinger og vesterålingene. Og de prater med hverandre, de forteller historier. Det tror jeg at man kan tenke seg at man føler kanskje en sånn type nordlandsk identitet. Mm. Her kommer helgelendingene, så endelig er de her. Ja. Mm. Men så er det dette med statsutviklingen. Ikke sant? Nå begynner staten å gjøre seg gjeldende på en helt annen måte, mer gjennomgripende sin middelalder. Ikke sant? Ja. Og hva slags konsekvenser får det for den samiske befolkningen? Statens inngripen, det er jo i hovedsak fra begynnelsen av 1700-tallet da man begynner med misjonering. Altså,
Nu är det lite forskjellig från vilken grupp vi har varit in på det, men den samiska befolkningen är ganska mångfaldig det också. Det är ikke en enhet. Så att en del av den samiska befolkningen var betraktet som i alla fall som kristen också på 1600-talet. Men den stora del då kanske det mest mer den betraktningen blev stilt spørsmål med når missionering kom i gang også. Det har sin egen kraftutgang, altså hvorfor man begynte med missionering på begynnelsen av 1700-tallet. Og det er da at, kan man si, det er jo et angrep på det samiske samfunnet og forestillingsverden som foregår fra rundt 1720. Mm. Ja, det noen som begynner å se på klokka, og vi er kommet til 1700, så vi har et par hundre år igjen her. Du skriver jo også om byutvikling, eller det vil si mangel på byutvikling, for vi har jo to byer i Nord-Norge på den tiden, det er Trondheim og Bergen, og det er de som styrer det som er handel. Og du skriver mye om dette med internasjonale koblinger, det som vi begynner å se med long distance trade, som er din baby da, på forskningssiden. Altså dette med at verden på en måte kommer til folk, og hvordan dette påvirker av konsum og forbruk ellers, ikke sant? Og du snakker om opplysningsfilosofien som begynner å gjøre seg gjeldende i forhold til moderniseringsprosesser, så vi kan begynne å snakke om ting, endringsprosesser. Og, da, og litt grann om pietisme, selvfølgelig. Den dansk-norske staten er ganske gjennomgripende og på sine måter, og jeg har ikke nevnt reformasjonen som ble gjennomført i den perioden, og det er sånn som folk kan lese selv da. Men når vi kommer inn på 1800-tallet, Åsa, da begynner det å bli artig. Det gjør det. Det skjer jo kolossalt mye i løpet av de 100 årene, så det er jo... Det gjør jo det. To revolusjoner liksom, som påvirker oss. Sant? Det franske, den industrielle. Ja, ja det gjør det jo helt klart. På hvilken måte ser man det igjen, ikke sant? Dette med frihet, likhet, brorskap, dette med demokratisering. Liksom. Det går jo tregt, det her. Det går jo kjempetregt. Ja, det går tregt, det gjør det, men det er klart at vi får en av 1814, og vi får en grunnlov, og vi får en lov om formannskapene i 1837, og vi får et fylke som på en måte fungerer som et politisk verktøy på en annen måte enn det det gjorde tidligere. Så, og vi får ikke minst en økende kyndighet i lesing og skriving, vi får færre analfabeter i samfunnet, vi får aviser, vi får en offentlig debatt, vi får lag og foreninger og politiske organisasjoner, og det skjer jo egentlig veldig fort på et vis i løpet av de 100 årene. Og alt blir bare bedre? Ja, veldig mye blir bedre, det tror jeg jo, det tror jeg nok helt sikkert at det blir. Det er klart at man, ofte så tar man jo noe i framgangsprosessen, men jeg tror jo stort sett i løpet av 1800-tallet så tror jeg jo at det meste er til fordel også. Så folk kan gripe sine egne liv og forme dem på en måte? Ja, i større grad enn tidligere. Du får sjøleie og du får i hele tatt elevekorsutvikling, men spedbarnsdødeligheten går ned og veldig mange ting. Så kan man si at kanskje grenene og bygdefellesskapet, det er kjempet i farta, som man kanskje kan si, går med litt mer i oppløsning enn tidligere, men jeg tror ikke det er... Altså, det kommer på en måte nye ting også i stedet før du får foreningsliv og andre måter å organisere fellesskapet på. Men samtidig så er det jo det er helt opplagt at med økning i folketallet, levealderen blir høyere, så er det jo noen som må ut, på en måte. Dette er jo nesten som en sånn reality show. Noen skal ut. Altså, alle biker værende. Du må på en måte bort. Det er klart, vi får jo en begynnende utvandring til Amerika, først og fremst, men den tar jo... vi får jo kanskje vel så mye inn i perioden til han Harald ut av det. Den kommer jo ikke senere i gang i Nordland enn den gjør i resten av landet, og det kommer jo også til at Nordland faktisk er et tilflyttingsområde gjennom store deler av 1800-tallet, at folk flytter nordover for å tjene penger på fiske først og fremst. Så
Så vi får jo en, altså når vi får en tredobling av befolkningen I Nordland I løpet av de 100 årene, så handler det ikke bare om at flere unger vokser opp og at flere kvinnfolk får unger, for det jo en viktig del ut av det, men også at vi får en stor tilflytting, og særlig til ytterkysten. Vi får jo også en sånn endring I balansen I befolkningen I den perioden. Vi får flere lenger nord og flere lenger ut mot kysten. Mm. Og fremdeles det akkurat sånn som det har vært før. Fiskarbonden dominerer. Ja, det kan du si at det gjør det. Men det klart det skjer jo veldig mange ting som gjør at du ser at det endringer på gang. Altså jordbruket utvikler seg. Du finner også tendenser til spesialisering I fiskeriet, hvor man kan jobbe bare med fisk. Og du får en begynnende industri. Den skriver ikke jeg så mye om, for jeg og Harald gjorde en arbeidsdeling da vi startet. For han jo på en måte industrieksperten. Så han tar på en måte de begynnende industritrekkene som vi får på 1800-tallet med gruvesamfunnet. Og det. Men du jo ekspert på kulturhistorie og har jobbet mye med kulturskier, mentalitet, hverdagsliv. Og du tar jo for deg nordlendingen så det virkelig synger her. Det jo kjempeartig. Han lat, han konservativ, lite endringsvillig, han sløsatt. Hva slags konklusjoner det du kommer til her nå? Det de der, du tar for deg stereotypia. Ja. Du vil jo se hva det som skjer med nordlendingen I din periode. Hva bildene, og hva vi kan si? Det jeg sier noe om, det jo selvsagt først og fremst de bildene som andre har, de fortellingene andre har. Men det jo også noe med at man ser jo det man ser etter, og det noe av grunnene til denne fortellingen om latskap, det jo det at de som kom utenifra ikke så hvor dominerende fiske var I økonomien. At I heimene så måtte mannfolkene bruke kolossalt mye tid på fiske, og dermed ble det mindre tid og energi I jordbruket. Og det oppfattet jo dem som latskap. De så på en måte ikke det arbeidet som mannfolkene gjorde når de hadde forlatt landjord. Og der skjer det jo også en endring at så smått, det er jo så vidt en begynnelse egentlig på slutten av 1800-tallet, men en del mannfolk satser jo da mer på jordbruket fordi at det blir mulig å få selt jordbruksprodukter. Det hadde jo ikke vært tidligere, så det har ikke vært noen grunn til å satse forferdelig mye på noe annet enn det man selv trengte til jordbruksvarer. Det forenkler jeg det selvsagt, men... Dette behandler du jo skikkelig grundig, og du reflekterer ganske balansert, synes jeg, om akkurat det. Og så det en annen sak som du tar opp, det jo da at Nordland begynner å bli oppdaget, ikke sant? Altså Nordland kommer på, både nasjonalt og internasjonalt, så det liksom, får folk øynene opp for det. Det gjelder jo turisme, det gjelder jo andre enn Casey Willen enn den andre. Ja. Men, og dette med nordlandsk identitet, det at man begynner å snakke om det, at det blir et tema, opplevingen av det nordlandske, hva slags identitetsprosesser det som I ferd med å skje her nå? Ja, og der det jo også det at vi snakket jo gjerne om Nordland som fylke vårt, og så før så snakket man jo om Nordland, eller Nordlandene, ikke sant, Troms og Finnmark først og fremst, og mye ut av den der identitetsdiskusjonen som vi får, og Nordlendingenes forening som du har skrevet bok om, og sånn, det gjelder jo hele, altså Nordland og Troms og delvis Finnmark også. Men mange I Nordland blir jo opptatt ut av dette, at vi har en identitet. Men enda flere kanskje til de som utflyttet nordlendinger. Det er vel I Oslo at det sterkeste, de største patriotene, hva jeg skulle til å si da som nå, men det har jeg ikke sagt. men så det er nok noe, det nok noe altså, jeg ikke så sikker på hvor mye folk flest opplevde ut av det, men vi hadde jo kunstnere, vi hadde jo forfattere, vi hadde jo bildkunstnere, og mange som var opptatt ut av det, også lokalt. Vi har avisredaktører som skriver veldig sånn, om hvor viktig det at vi nå kaster av oss husmannsroller og virkelig står på. Og også selvfølgelig politiske debatten på Stortinget, at Nordlandsbenken, at man vil ha sine rettigheter I forhold til resten av landet. Men man får også faktisk ganske stor støtte fra andre stortingsrepresentanter, og det jo litt viktig. Men hvis jeg liksom snur det litt på høyet da, så sier jeg at det jo I denne perioden Nordland eller Nord-Norge blir oppdaget, og det I denne perioden hvor Nord-Norge blir knyttet til nasjonen. Så det skjer jo en parallell prosess. Ja, det helt klart at du gjør det. Så vi blir jo integrert sterkere samtidig. Absolutt, særlig på grunn av kommunikasjonen, dampskipsruta og telegrafruta gjør jo at man blir en del. Man får jo for eksempel samme tid. Altså, før så hadde man jo ikke samme, klokka var ikke det samme
samtidig over hele landet, men det blir den jo nå, og det jo en av de tingene som knytter oss sterkere sammen. Så da ble klokka i Oslo det samme som den hadde vært i Steigen bestandig? Ja, ja. Det faktisk. Kan man kanskje si. Ja, det ble faktisk det. Ja. Men da er det egentlig bare best da, ikke sant? For at egentlig så gikk jo den prosessen der. Man fikk telegraf, man fikk telefon, man fikk utbygd posten, man fikk rutetrafikken, man fikk... Det kom jo. Ja, det kom jo, men det er klart at det var en politisk kamp, og det er jo en kamp som fortsatt videre fremover. Så jeg vil jo ikke si at det var bare best, men vi har jo hatt mange av de distriktspolitiske diskusjonene har vi jo hatt frem til våres tid, som vi jo kjenner. Og det betyr jo ikke det at de var best, og at det var uten grunn. Men det er klart at det skjedde mye i løpet av det 100 året, det gjorde det helt klart. Men at mange kunne ønske seg at det kunne skjedd mer, det er jo... på en måte neste skål. Ja, og da er vi jo over på 1900-tallet. Nå går vi veldig raskt videre her. For det, at det er jo nå liksom ting begynner å skje. Eller det skjer jo egentlig ingenting før etter krigen. Ok. Ja, hva, er du enig? Er du enig med meg? Nei, altså, det er jeg ikke enig. Nei. Det skjer veldig mye som er viktig i moderniseringsprosessen helt på begynnelsen av 1900-tallet, altså fra slutten av 1890-årene særlig, og frem mot og gjennom Første verdenskrig, så er det en veldig rask økonomisk omstilling i Nordland. Altså dels i de tradisjonelle næringene. Altså det er jo, i den perioden, og veldig fort, at nordlendinger setter motor i fiskebåten sin, skjer utrolig fort. I løpet av 10-15 år så har en stor del av flåten motor, og det endrer jo fiskets karakter på grunnleggende måte. Og samtidig så får vi den første industrialiseringsbølgen, kan vi si, som er helt annerledes enn den neste når staten kommer inn etter 1945. Før og under Første verdenskrig så er det utenlandsk kapital, høres dette kjent ut for dere som lever i dag, tyskere og engelskmenn og svensker, ikke minst, sånn som i Sulitelma. Thomas Edison er inne i Mo i Rana, lager Dunderland Iron Ore Company, altså svære selskap med 2-3 tusen ansatte. En helt annen virkelighet enn det man hadde vært vant til før. Og så er det klart så får vi den mellomliggende perioden med mellomkrigstiden og krisetid og mer konsolideringstid som man overlever og som man bruker til å videreutvikle seg. Og så kommer en helt annen ny bølge under og etter andre verdenskrig. Og så kommer du inn utenfra her og begynner å rokke ved klassiske forestillinger og myter omkring denne forferdelige store industrien som kommer å ødelegge Nord-Norge, og hvor bra den lokalt drevne småindustrien er i forhold. Ja. Men der sier du stopp. Altså, jeg er veldig glad for at jeg kan liksom, si sånne ting, skrive sånne ting, og så dra igjen. Det er fordelen med å være utenfra historiker. Altså, det er klart, det må komme korrigerende fremstillinger her. Altså, vi trenger, dette er, min historie og vår historie om Nordland er en av mange mulige fortellinger og en av mange mulige tolkninger. Så vi trenger flere stemmer. Men du sier at hjørnesteinsbedriftene, de store hjørnesteinsbedriftene, ja. Sånn som Dunderland, Iron Ore Company, ja. Sulitjelma Gruber, ja. Bjørkåsen Gruber, ja. LKAB. Ja. Det de representerer er en helt annen røddighet i forhold til arbeidsvilkår, avtaleverk, lønnsforhold. Det er der vi får fagforeninger og ordnet lønnsforhold. Ja. Det er der man får helårsarbeid i industrien. Altså, disse småbedriftene, de er jo hederlige nok, og de strever for å klare seg, men det betyr jo også at de kan ikke betale stor lønn. Mm. Altså, fiskeindustrien langs kysten, sesongkarakter, bruker kvinner, ungdommer, billig arbeidskraft, så billig de kan få tak i. Men har jo også til dels andre sysselsettingsmuligheter i sommerhalvåret når disse bedriftene skal kjøre i gang. Sånn at de som
de som lager en industrisamfunn med en industrikultur, en arbeiderklasse I Nordland, det jo de store industristedene med Mo I Rana og Sulitjelma og Bjørkåsen og så Narvik som by naturligvis, som også viktig. Og så kom du med en annen sak som jeg synes var kjempeartig. Vi som har jobbet med arbeiderbevegelsens historie når vi skriver om Narvik, så kom du ikke utenom det. Så ser du at det trege gjennombruddet av arbeiderbevegelsen I Nordland, sammenlignet med Troms og Finnmark. Og så kommer du å si noe helt annet. Ja, du sier at det som skjer I Nordland, det normale? Ja, altså oppslutningen om Arbeiderpartiet I Nordland følger hovedtrenden på det nasjonale nivået. Ja. Altså Nordland mer likt nasjonalt på en måte, mens Troms og Finnmark mer ulike. Vi får ikke I samme grad denne fiskerbondesosialismen som det av og til kalles. Vi får innslag av den, blant annet I deler av Vesterålen tidlig på 1900-tallet. Men det typiske for Nordland mer det vanlige norske mønstret. Det kommer først på de store industristedene, industriarbeiderklassen, og så utover I mellomkrigstiden så kommer landarbeiderne, skogsarbeiderne og etter hvert fiskerne med også. Og det er veldig likt det nasjonale mønstret. Så ifra over til noe helt annet, som de bruker å si Monty Python. Ifra vi startet her, 9500 år før Kristus, så kan vi snakke om en sånn felles identitetsregion. Vi snakker om nordlendingen begynner å bli aktualisert I din periode, og Ellen skriver litt om disse helgelendingene som kanskje kan vise en slags oppslutning omkring staten eller ikke. Det noen opprør også som du snakket om. Og så skriver hun... Merete her om Holøygan. Dere toucher jo innom dette med identitet og fellesskap og hva nordlendingen til de ulike tidsperiodene utifra sin kontekst og sine premisser. Når vi kommer til 1900-tallet så kommer du altså med den lanseringen av begrepet en føderasjon av distrikter. Dette Nordland. Kan du fortelle, utdyp det litt grann da? Ja, altså... Et fylke jo et mer, jo I norsk sammenheng vært mer av sånt administrasjonsnivå enn et identitetsfellesskap. Så det utgangspunktet. Vi har jo ikke navn engang på beboerne I alle fylker. Altså, hva kaller vi en person fra Akershus? Det ingen som vet. Så, nordlending, det en person fra Nordland, eller det et større geografisk område? Det også litt sånn uklart, man får litt ulike svar. Så det viser noe av denne litt sånn begrensningen i dette fellesskapet. Men I Nordland, som så langstrakt og stort, så det også, det ingen, sånn som i fylket nord for oss, så har man Tromsø som et klart og tydelig sentrum, ikke sant? Veldig tidlig. Så der får man ett stort dampskipsselskap for hele fylket fra starten av. Hva får man I Nordland? Man får fem. Ja, man får fem etter hvert. Fire først, og så kommer disse Ofotingene etter hvert. En I hver region. Ofoten, Vesterålen, Salten, Helgelandske og Torgaten. Ikke sant? Og så diskuterer man samling. Og det like før man får det til I 1902. Så får man nesten til, det bare en stemme eller to det går på, at fylkestinget skal veta og samle, for det økonomisk krise, så disse selskapene litt interessert I å slå seg sammen for å som berge stumpen og sånn. Og så skjer det ikke, og det noen få stemmers overvekt, og så det også det noen ordførere fra Helgeland som ikke når fram I tide, fordi at dampskipet de reiser med et døgn forsinket. Så det veldig, sånn, litt tilfeldigheter det, men likevel, sånn det. På felt etter felt får Nordland et stort sentralsykehus tidlig, som I Troms. Nei, de får flere sykehus rundt om I fylket. Stor debatt. Skal vi få jernbane gjennom Nordland?
Helgelendingene vil ha det, for de får jo jernbane, og Bodø vil ha det, for de ser for seg at da skal vi landsette fisken i Bodø, så skal vi sende med jernbanevogn til kontinentet, og så blir Bodø sentrum for fiskehandelen. Vesterålsrederne selvsagt livredde for dette scenario, sånn at dette striden omkring Første verdenskrig, så da begynner man å snakke om deling av fylket, ikke sant? Det veldig vanskelig å få til fellesløsninger veldig lenge, inntil vi får Bodø som et tydeligere tyngdepunkt i andre halvdel av århundre. Så nå i dag så får vi til universitetet i Nordland, så lenge det varer. Det sant. Nå kan vi få til fellesløsninger, og det fordi at nå har vi sterke regionbyggere som knyttet til et tydelig sentrum i fylket. Ja, og så har jo dere da nå gjennom denne historien her bidratt veldig til å bygge nordlandsidentitet for å bidra til en slags deregionalisering av Nord-Norge. Har dere ikke det? Hva kan dere si til det? Altså, dere bidrar til å videreføre det arbeidet som vi får nå med deling av universitets høyere utdanning, for eksempel. Deling i to relativt like store universitet. Vi har to relativt like store byregioner, og nå får vi virkelig løftet frem Nordland historisk. Og du mener vi har bidratt til det her? Har dere ikke det? Vi kan la det spørsmålet stå i lufta, så kan vi si takk for samtalen. Tusen takk for en veldig interessant prat. Før vi går, jeg tenker bare å si at hvis at noen var i tvil før om hva de skal kjøpe til jul, så vet dere det nå altså. Før vi går så skal jeg gi gulv igjen til fylkesordføreren, som har noen muligheter, hvis dere kan bli sittende. Ja, takk. I tillegg så ber jeg om at han Alf Ragnar og Bjørg og du Andreas også kommer hit. Det har vært et fantastisk arbeid, det har vi konstatert i hele dag. Og hva står igjen? Jo, et fantastisk verk. Så man kan si det at det stor, tung minne om dagen, men for å ha noe litt lettere da, hvis dere skal sette dere ned og så gå igjennom og se og være ekstra stolt for det dere har vært med på, så kanskje at noen vil sette seg ned og ta en kopp te og tenne et lys. Og så vi har lyst til å gi dere en sånn ekstra liten påskjønnelse. Og Åsa, gjett hva slags region dette han kommer ifra. Nei, vår fra Vesterålen. Det det. Tusen, tusen hjertelig takk på vegne av hele Nordlands befolkning. Jeg tror også dere som står fremme kan bare bli stående. Det gjelder også, Bjørk. Jeg har en del blomster jeg vil dele ut. Jeg kunne også tenkt meg at Geir Knutsson, prosjektleder,